Ja, da fortsetter vi med eksamensettet fra 2013. Vi har kommet oss til B4, der vi tar for oss innlesing til RA. Det vi skal gjøre nå, at vi skal definere en datatype som beskriver en kamp, da med dato, lagene, resultatet. Så skal vi definere et RA, den datatypen, med navn kamper. Så skal vi lese inn hele tabellen med resultatet etter den. Det er også en fordel om vi lager koder slik at antall lag er variabelt. Sånn. Da kan vi hoppe hit først. Da har jeg jo en ferdig tabell her med resultat. Kan vi hoppe hit? Kan gå design, vi har sett bare for få hvis vi kan kjøre koda. Vi skulle ikke lagre noen plass, men vi må jo sett ha en plass å skrive inn koda. Kan gå på event procedure der. Sånn. Det første vi kan gjøre er rett og slett å oppdatere, nei, å sette opp den egne datatypen vår. Den skulle vel hete kamp. Da kan vi si, eller R i vårt skulle hete kamper, så da er det logisk å kalle typen for kamp. Der trenger vi datoen, det var jo i tabellen. Vi trenger hjemmelag, mål hjemme, bortelag og mål borte. Sånn. Der ja. Da kan vi begynne på koda. Det første vi trenger, vi skal lese fra en tabell, er at vi må ha et rekordsett. Så må vi ha en SQL-string som vi kan ingenere rekordsettet med. Vi kommer til å trenge et array av typen kamp. Da kan vi si kamper, som det vi skal i oppgaven. Og vi kommer til å trenge oss en liten teller, så vi kan dimme i det bare. I kan vi også sette til 0. Så kan vi sette opp SQL-stringen. Det blir select stjerne from resultatet, for vi vil jo ha alle kampene. Så kan vi sette opp rekordsettet. Current DB for å få den databasen som er åpen nå. Open rekordsett. Stringen skal gjøre. Da vil den hente alt fra resultatet og legge det i rekordsettet. Så kan vi hoppe til første oppføring i rekordsettet vårt. Før vi kjører i gang med loop, så kan vi kan gjøre do until standard set EOF. Da er enkelt greit, da vil den gå til rekordsettet er tomt, til end of file. Så, grunnen til at jeg dimmer i til 0 her oppe, for da kan vi si her, i lik i pluss 1, så kan vi ride med RE for å opprette en plass i det. Vi tar med pressør, sånn at etter hver loop så blir resultatene fortsatt lagret. Skal vi si kamper, så kan vi si 1, 2, i. Så tingen er at siden vi har dimmet i til 0 her oppe nå, så vil den bli økt her til da 1. Da blir det her ridimmet første gangen til 1 til 1. Altså blir det 1 ledig plass, som er akkurat det vi trenger. Da slipper vi også at vi sitter med en ekstra plass i RE etter hvert, eller at det blir feil antall ellers. Da vil det alltid være det antallet vi trenger. Da kan vi si kamper i. Det skulle vel egentlig vært en etterfull før der, men takk for en håp, din kamper. Jeg lik standard set dato. Hjemmelag. Kanskje det her oppe. Jeg hadde glemt å skrive as long der. Det kan være. Der kom det, ja. Det var det jeg hadde glemt. Sånn. Da har vi alle informasjonen fra rekordsettet hentet inn i RE her.
Det eneste er at hvis dere så tabellen kjapt i stad, så så dere kanskje at det var ikke lagt inn noe dato i den tabellen jeg har her. Så derfor kommer jeg til å kommentere vekk den linja der. Så jeg henter ut hjemmelag, bortelag, mål borte og mål hjemme. Det neste vi må ha er at vi må alltid huske å hoppe til neste oppføring. Hvis vi ikke vil ha en move next, hoppe til neste, så vil loopen stå og gå på den første oppføringen i tabellen kontinuerlig. Det vil krasje access. Og så kan vi kjøre en loop. Når vi er ferdig med dette her, så kan vi stenge rekordsettet. Kan vi trykke her for å få på en sånn hake, og så kan vi prøve å kjøre koda. Så ser vi om det er noe gjennomt. Nå går vi på en view. Nå må vi se, så langt så bra. Nå har jeg sett den opp, han er følgende på localsvinnet her. Nå blir jeg satt opp rekordsettet, ser vi. I blir økt til 1. Kamper fikk nå 1 plass. Hvis vi ser inn her nå, så ser vi at datoren er ikke satt til noe, selv om den er ikke satt. Men hjemmelaget nå blir satt til Molde. Bortelaget blir satt til Vålerenga. Ser du mål hjemme endrer seg også. Nå ser vi at I øker, så blir det Ryd Impressør. Da fikk plutselig Kamper 2 plasser. Så vi følger med her igjen nå. Ser vi at det ble lagt en Haugesund hjemmelag, Lillestrøm borte. Så resultatet var uavgjort. Og så videre. Nå trykker jeg hake her, bare for å se at alt går hele veien som jeg skal. Trykker vi F5 for å fortsette. Da er det blitt lest inn 176 kamper. Som er det samme antallet som vi har i. Så det vil altså si at da er det akkurat så stort som det skal være. Kan vi stenge rekordsettet? Det er vel sånn. Da har vi et kamp i RA, hvor alt er lest inn.